Det er svært viktig både for grillgleden og sikkerheten at en rengjør grillen skikkelig. Og det beste utgangspunktet er jo å ha en ren grillrist, og det tar faktisk ikke så lang tid. Så Barnt, hvordan er det en rengjør rister på kulegrillen? Enkleste måten å rengjøre grillristene på er varme. Etter endt grilling legger man på lokket, lar varmen stå en periode til det har sluttet å ryke. Da er alt fettet for kulla. Åpne grillen, går på med en grillbørste. Hvordan gjør du når du skal ta ut kullet fra grillen når du er ferdig? Weber kullgriller har et one-touch rengjøringssystem. Det ligger en propell nede i grillen som styres her. Det den propellen gjør er at man dytter da alt kullet som er for kullet ned i en boks eller i et askefat. Fjerner askeskuffen og kaster det på en forsvarlig måte. På en gassgrill så er det på det samme måte. Det er noe enklere fordi det er veldig fort gjort å varme opp en gassgrill. Der kan man da velge om man vil gjøre det rett etter grilling eller om man tar det før neste grilling. Det man gjør, man skrur på brennerne på full gass, får varmen opp. Det som er viktig, la det brenne så lenge at all røyken er borte. Det du gjør da er at du får kullet fettet, og fettet blir da hardt. Det er veldig enkelt. Samme måte, gå på med grillbørsten. Denne grillen her har jo støpejernsrist. Kan du bruke den samme grillbørsten på støpejernsrist? Alle Webers grillbørster kan brukes på alle typer grillrister, om det er støpejern eller andre typer. Det som er viktig med gassgrillen er at man, når man har brent opp alt fettet og får kull av det, så er det viktig at man skrur av grillen, fjerner grillrista. Dette trenger man ikke gjøre hver gang man griller, men med jevne mellomrom går over grillboksen og fjerner for kull av fett. Det som er veldig viktig å huske på nesten hver gang man griller, er at man sjekker fettoppsamleren på grillen. På alle Webers gassgriller så finnes det en fettoppsamler. Der ligger en aluminiumsform som man da kan bytte ut. Dette er den største årsaken til brann i gassgriller, er at man ikke fjerner gammelt fett enten i grillboksen eller i fettoppsamleren. Har du lyst på flere grilltips eller flere rengjøringstips, så kan du gå inn på webergrill.no.